Ja, siden jeg var her sist, så har jeg opplevd mye. Jeg har vært i Israel 3 ganger i alle fall. Og det er, som det har vært sagt her, viktig å besøke landet. Både det å kunne gå og ta på verdenshistorien med hendene, og oppleve det åndelige fellesskapet og den utgangspunkt for vår egen sivilisasjon som der ligger. Pluss at det gir inntekter til landet som gjerne vil støtte. Og nå hadde jeg litt spesiell nyoppdagende tur i april. Kjem ned for sør for Beersheva og nedover, så retning Negevørkenen. Plutselig i bussen så ser jeg en enorm lyskule på himmelen enda det var solskinn. Tenkte, hva er dette her? Er det invasjon fra Mars, eller hva er det for noe som skjer her? Så var det, sa guiden vår, det er et kraftverk oppe i løse luftet. Jeg skjønte ingenting. Da kjørte vi bortåt. Der var det 64 000 spigler, store garderobespigler, som lå stilt i vinkel slik at solrefleksen gikk rett opp i den kula, som inneholdt et eller annet stoff som ikke jeg kjenner. Generatorer som fører strømmen ned gjennom kabler ut til tusenvis med heima, huslige bedrifter. Samtidig, dette var ikke så lang tid for Ben-Gurions heim, han kom jo fra ørkenen og ble gravlagt der, og sa mye om ørkenens framtid som han ville bekjempe, og så har du da strømmen der, og så kommer det da alt utslags- og kloakkvatten fra Dan-området, 23 kommuner i og rundt Tel Aviv, som blir ført sørover. Vattnet blir raffinert i 3-4 runder, kan brukes som hagevatning og til industri, og lenge nok destillert 50 meter ned gjennom sanden, og blir fint drikkevatten også. Så ørkenen er under angrep nordfra av Israel, og som omformer dette her til grønne haga. Jeg er i gang da Kåre Willoch og Sven Stray, som var en veldig grei utenriksminister, pro-israelsk utenriksminister, kom flygene hjem at dette er en utenriksoppdrag, jeg tror det var helt borte i Australia. Sitter og ser ned fra flyene på alle brunsvidde og golde området av ørken, og så sier Willoch, Sven, hva er det grønne der nede? Det er Israel, Kåre. Apropos Willoch, han vil jo alltid ha siste ordet, han vet du. Han har bare tapt en gang på Stortinget, det var mot Hanna Kvanmo. Hun som sa etter hun hadde vært på tinget. Da jeg var på Stortinget, var SV fyldig representert. Jeg har skrivet en humorbok om parlamentturismen. Folkevalgte på utflukt i inn- og utland. Og der er blant annet hun og Willoch med. Men det var det jeg skulle si. Jeg har greid nå å få siste ordet mot Willoch. For Dagens Næringsliv hadde en enkät, som det heter, rundspørring på de som brukte stortingsbiblioteket mest. Og så ble Willoch intervjuet der, og så spurte de hvorfor han og undertegnede hadde så forskjellig syn på Israel. Så sier Willoch, Berg er en meget hyggelig fyr, men han har noen rare tanker om Israel. Så svarte jeg da i Dagens Næringsliv, Kåre Willoch er en klok mann og en stor politiker og en god økonom, men historiker er han ikke. Jeg har ikke fått svar. Jeg har ikke fått svar på det. Nei, ellers så skjer det jo stadig ting i Israel. Det siste jeg leser om nå, det var altså, du kan kjøpe deg lesebrillu om du blir blind, eller bortimot blind, så kan du få deg gode lesebrillu. Så du sitter med avisa, om du er helt blind, sitt lik, og så les brilla, teksten for deg, omgjør den til lyd inni øret ditt.
Och folk som är lam ifrån hoftepartiet och ner kan börja gå att med en slags speciell installation där jag redo att laga. Och det är inte måte på kote medicinske och teknologiske framskritt på alla håll som då ger att det slettes ikke en boykott til Israel fra alle store industriselskap, högteknologi eller industriselskap, andre som vil ha gjort noe spesielt og som vil ha utviklingsstasjoner i det faget de driver, den bransjen de driver. Alle er i Israel nå. Det er Tel Aviv-området, er altså det nye Silicon Valley. Så det er utrolig hva som skjer til innovasjon i Israel i våre dager. Og på den turen jeg nevnte nedover til Negevørkenen, der var jo også SodaStream plutselig kommet dit med, hadde flytt ifra såkalt okkupert område og inn til Israel. Og det var jo ikke noe apartheid i det hele tatt, det var et lite FN med folk ifra mange nasjonaliteter som arbeidet veldig fint i lag, og til og med palestinere som var gode arbeidere på den forrige fabrikken, hadde fått husrom og var på hybel i veka, så de slapp denne inn- og utsjekkingen hver eneste dag, og trivdes veldig godt med det. Vi pratet med dem, og de var godt betalt og veldig fornøyd. Så det som Klassekampen stadig skriver om, SodaStream og BDS, boykott, internasjonale boykottorganisasjon, det er bare tull. Bare tull. Så det kan vi se ifra, og så kan vi gå i butikken og kjøpe, når det blir så godt vær her, så kan vi kjøpe oss boblevatten med jordbærsmak og med ananasmak og alt som er. Det går veldig bra. På grensa til Gaza, stor nybygging på Israels side, optimisme i landet, etableringer, og det kan du måle på lykkeindeksen også. Israel ligger jo nesten opp mot toppen på lykkeindeksen i verden, selv om en er utfordret med våpen og raketter nesten hver eneste dag. Den gjennomsnittlige fødende kvinne i Israel har nå 3,1 unge, og her i Norge er det 1,55, siste tallet jeg så. Slik sett så er det tiltro til systemet og til fremtiden i Israel, det er ingen tvil om det. Leser en dag nå at India, stormakt i India, begynte å støtte Israel i FN, avstemmingen i FN. Økonomien er god, og Genesarets sjøen stig. Så nå går det bra i Israel. Ja, det er jo en glede å få lov til å komme hit og holde et foredrag. Når jeg reiste på Stortinget første gangen, og kom at det, så spurte mor mi, sa du noe der du sa? Ja, så jeg var med i trontaledebatten som siste innlegg på 3 minutter. Bare 3 minutter, sa hun, det var ikke mye å reise til Oslo for det. Men å kunne få lov til å boltre seg på en talerstol og prate alvor og skjemt en time til et interessert publikum, det er altså et privilegium. Så tusen takk for det. Jeg tenker på dette her, at et utvalgt folk, jødene, ikke skulle ha rett til å leve. At noen mener det, det synes jeg er altså opprørende. Og på samme måte at en særskilt stat, Israel, ikke skal ha sin likeverdige, sidestilte leverett med andre nasjoner, det burde engasjere alle mennesker som kaller seg demokrater. Men vi ser jo at det er veldig mange som kaller seg demokrater, som nesten som på autopilot går mot alt Israel gjør. Alt Israel står for. Skal ikke kunne delta en sangkonkurranse. Norske kunstnere skal boykotte en liten gruppe som kommer og skal synge og jøyke litt grann i Tel Aviv.
og skal henge deg ut som noen slags bakstreverske, fæle folk. Altså det gir seg så alldeles urimelig utslag det at Israel skal behandles på en annen måte konsekvent enn alle andre land. Jeg kan ikke finne noen grunngjeving for det, og de får for meg da prøve å opplyse og slåss så godt vi kan. Altså det som jeg ikke skjønte for mange år etterpå, jeg er født i 1945, at denne utryddingsprosessen tå jøda som Hitler sette i gang, den endelige løsning som det heter, fikk også norsk hjelp til å samle inn jøda, skysser av gårde til Tyskland. Det er ikke godt å tenke på. Men altså det illustrerer et drama som er helt enestående forferdelig i vår historie. Altså et industrielt, ikke noe ulykke, men et industrielt planlagt massemord på 6 millioner mennesker, uskyldige menn, kvinner, barn og enkelte andre grupper, Jehovas vitner, homofile og en del andre, det er sigøynere. Det er altså utført i vår levetid til det som man skulle tro var opplyste mennesker i den framstående kulturnasjonen Tyskland. Dette er forskrekkelig, og så synes jeg det er ille at folk i dag, til og med de som kaller seg historiker, nekta for at holocaust virkelig hendte. Det er som jeg hevder at dette er oppdiktet historie med litt smalfilm og foto og noe tillaget triste brev og slike ting, og at dette er en bløff. Og når du da vet at dette er en utbredd forestilling, en utbredd oppfatning i mange muslimske land og miljø, talsmenn for prestestyret Iran står frem på fjernsyn, og leirene i palestinsk område er mellom de som nekter for dette. Så hva skal gjøre med det, vet jeg ikke, men noe annet enn folkeopplysning og evig kamp kan ikke se foreløpig, kan du si. Men det gjelder å stå på, støtte opp. Det er jo et Yad Vashem, er jo også et suverent pedagogisk virkemiddel for deg som vil fortelle historien og ta med venner og kjente til Jerusalem for å se hvordan dette er dokumentert. Så er det en ting som er veldig utbredt. Det er det at jo, vi hadde så dårlig samvitt i Europa etter holocaust, at en del land støtta opprettingen av Israel som et plaster på såret. Det var vårt dårlige samvitt som gjorde at Israel ble skapt, eller gjenskapt, gjenopprettet. Det er jo en sterk undervurdering av den kampen som Theodor Herzl og mange jøder sette i gang for alvor i 1897 i Basel på den første kongressen. Målet der var jo å gjøre om en tragisk fortid med forfølging, drap, baksnakking, myrderi opp gjennom 100 årene. Og skape heller en lysende framtid enn en sikker heim for den jødiske nasjonen. Så det var en klar plan som lå bak og førte til realisering av gjenoppretting av staten Israel av FN etter krigen. Det var ikke noe slumpetreff. Det tok jo etter den kongressen i Basel, så tok det bare 20 år før den britiske utenriksministeren Arthur Balfour på vegne av mandatmakta etter Første verdenskrig, Storbritannia, ga løfte om å gjøre sitt ytterst for å gi jødene en nasjonal heim, en national refuge. Og
De som sigra i første verdenskrigen, de møttes jo i San Remo i 1920 og formaliserte dette løftet til Israel, eller til den jødiske nasjonen, i San Remo i 1922. Dette er historielekse som alle må kunne på rams når de skal ut i diskusjon. Så det er viktig at folkeretten er stadfestet på Israels side. Vi ser stadig i aviserne som skriver at Israel bryter folkeretten og viser da til en eller annen tilfeldig resolusjon i FN. En resolusjon i FN er ikke noe verdt den. Den er ikke bindende, men avtale, traktatrett mellom makter og stormakter, det er gjeldende folkerett. Og Israel har folkeretten for sitt liv på si side. Det må man ikke slå av på. Og hvis det hjelper på enkelte, så kan jeg nå huske å minne på at Fridtjof Nansen var den som var med i Folkeforbundet i 1922 og ga ja-stemma ifra vårt land. Ja da, denne forsamlingen kjenner Mosebøkene og utvandringen fra Egypt. Profetene såga opp gjennom 100 åra. Og Israels og jødefolkets plass i Guds plan, og så om eksilet i Babylon, fram til jødisk innvandring tok til i palestinske områder fra 1880-tallet. Palestina, vet du, mange tror at det er en stat. Og jeg pratet med en lærerinne her en liten tid siden som mente at Israel hadde stålet landet fra Palestina. Palestina, det er navnet på et landskap, det. Et landskap omtrent som Romerik eller Ringerik eller Ryfylke. Altså et landskap som aldri har hatt noen legitim folkevalgt forsamling bak seg. Så det går heller ikke an å okkupere et landområde som ingen har juridisk krav på. Så Israel er i sin fulle rett også der. Vel, det ble jo et landemerke for den jødiske nasjonen, det at de ble uavhengig i 48, og mange syns at denne statsetableringen var noe tilfeldig, men går du inn i soga historia her, så finner du da lange liner som rettferdiggjør og forklarer det at Israel ble gjenopprettet som stat. Så hva har de gjort da på disse par og 70 årene? Ja, jeg vil si at Israel har nyttet tiden godt. Trass i det bortheft, det høres lettvint ut, litt bortheft med en del kriger. Det er mer enn bortheft da, det er full kamp for livet. Men trass i krigstilstand, rett som det er, så har altså Israel greid å samle folk i utlegd fra alle verdens kanter tilbake, livet oppad språket. Jeg kjenner ikke til noen spesiell israelsk Ivar Aasen, men de har greid det selv i alle fall. Det har nok vært noen filologer inne i bildet, men de har livet oppad hebraisk språk, en aktiv kultur, utviklet et blomstrende demokrati med skikkelig parlamentarisk meningsbryting, ytringsfridom over alle hauger, helt på å si, mye kraftigere debatt i Israel enn det her hjemme, frie medier, frie valg, representativt flerpartisystem, også med minoriteter innvart i Knesset. Det var det første. Så har de skaffet arbeid, hus og hjem til en befolkning som er 5-10, snart 6-10 doblet, fra 1948 til nå, fra 600 000 til 9,1 million per i dag. Hus, heim, tak, helsestell, utdanning, arbeid. Det har utviklet et sivilsamfunn med utdanningsvesen og helsestell i toppklass i verden, og med et rettsapparat og en høyesterett
som i integritet og kvalitet nyt stor respekt internasjonalt. Jeg vet ikke om jeg sa det siste var at dette med høyesterett og respekten for den utbredt, for jeg har det direkte fra sønnen min, som nettopp blitt utnevnt til dommer ved Norges høyesterett, den yngste. Så dette har jeg fra kompetent hold. Israels rettsvesen på topp. Da fikk jeg også sagt det, at jeg har en vellykka sønn. Ja, og så har de sett i gang bedrifter og forskningsområder med produkt som blir kommersialiserte, som det heter, til glede for folk verden rundt, innenfor vatten, landbruksteknologi, fysikk, kjemi, miljø, medisin, helse, ikke minst hjelpemiddel til alle slag til syke og uheldigstilte mennesker. Det siste jeg så nå var en pille, som i stedet for å ta en sånn pille som du tek for å få i det omega, hva heter det? Sånn krill. Det heter krill. En sånn stor pille har Israel lagt inn fotoapparat i video, så svær den pilla, går den gjennom hele tarmsystemet, og så ser den etter om du har antydning til tarmkreft, og du slipper den her fæle endoskopien. Så her altså Israel laget produkt som kommer. Dette vesle landet laget stadig nye produkt som kommer folk flest rundt hele verden til gode. Og det må jo være bra. Jeg trenger ikke nevne alle disse Nobelprisene, men det er jo helt fantastisk at hvis du regner i prosent, da, sånn russerne gjorde en gang i tid, så vil altså et folk med 0,2% av innbyggerne i verden, da de har erobret 22% av alle Nobelpriser, så er det altså 22 000 ganger mer enn folketallet skulle tilsige. Altså det er helt unikt, den hjernekraften og evna som jødene har til å finne nye banebrytende løsninger til glede for folk flest. Så denne suksessen som har gått på investering og forskning, den kunne vel ha vært enda større hvis de ikke hadde måttet bruke så skrekkelig mye penger på forsvaret sitt. Altså, Jens Stoltenberg driver og reiser rundt og skal prøve å lokke og truge medlemslandene i NATO til å i hvert fall betale 2% til bruttonasjonalproduktet til forsvar. Og vi er vel oppe i 1,5% her i vårt halvfattige land, da, ettersom vi ikke greier 2%. Men vet dere hvor mye Israel bruker på forsvaret sitt? 22%. Hadde du frigjort 20% av all verdiskaping og sett det inn i forskning eller i andre områder, så ville det ha vært merket skikkelig. Så der har vi også inspirasjon fra Israel. Og jeg har sagt det før at det ordet mirakel, det er ikke ofte jeg bruker det. Men altså ordet mirakel, det faller naturlig å bruke når du ser på soga bak jødefolkets retur til sitt eget land og til det de har oppnådd og skapt på kort tid etter at de kom dit. Og de driver og kommer fortsatt. Det kommer veldig mange franske jøder til Israel nå, mange tusen i året, og Macron er veldig leise for dette, fordi at dette er mye av den intellektuelle eliten i Frankrike. De orker ikke være å oppleve den antisemitismen som nå breier seg både i Frankrike og andre land i Europa, og flytt heimat til Israel, til glede for Israel, men til sorg for Frankrike og Europa. Kan i grunn summere dette opp ved å si at
jødene, de ber ikke om annet enn å få være i fred, bo og arbeide i fred og drive sin verdiskapning til glede for sitt land og for alle oss andre rundt i verden. Og dette er, for å ta det så utkrystallisert som det går an å få til, så kan man si at det som er helt unikt for Israel, og, altså bare Israel, ingen annen stad på jordet har det noen gang hent at et folkeslag etter 3000 år kommer heimat på fedrejord og slår seg ned på det samme landområdet med det samme landsnavnet, den samme religion, den samme kulturen og det samme språket. Det har aldri hent før. Eller sia, vil jeg tippe. Applaus for Israel. Ja. Samtidig er Israel, som det er bevisste sin egen kultur, sin egen verdi, så er det et åpent og tolerant samfunn. Israel er det eneste landet i Midtøsten i dag, der tallet på kristne ikke går ned, men opp. Og måten et samfunn behandler sine egne innbyggere, kvinner, barn, minoriteter, folk med andre trosoppfatninger, det er jo et merke på sann toleranse, og der ligger Israel absolutt fremst i Midtøsten. Det er ikke et rasistisk apartheidsamfunn, men sannelig er det nok av rasistiske apartheidlignende system i landet rundt Israel. Med klanvelde og med favorisering til sine egne og direkte hat mot andre. Vi var nå sist på Palestinian Media Watch og så på hva som blir sendt på barnetv i skolekringkasting som de har til småunger til smers, som blir alet opp på rent jødehatt, og som bruker sommerleiren ikke til fotball, men til våpenopplæring og stille soldatklev og ligge og plaffe på oppstilte papplat ut av jøder borte i skogkanten. Altså, det er så forferdelig at ikke våre styresmakter setter foten ned mer mot det og setter band på disse overføringene som blir sendt til Palestina, hvis det ikke slutter med det der og med all annen støtte til terrorister og fengselsopphold og æreslønn til gjenværende familier. Og det er et system for hat som er rettet mot Israel, men som ikke er rettet andre veien. Israel må forsvare seg. Og det er ikke så lett å få til med NRK og TV2 og NTB som premissleverandør til det norske folk om disse spørsmålene. En enestående innsats i Israel for å holde livet seg, utvikle nye generasjoner og få ha fred i fridom. Hva er så det største problemet for at Israel skal kunne leve videre som en fri og selvstendig stat, for at familien kan ha en trygg hverdag? Uten tvil så er det altså jødehatet som jeg nettopp nevnte, og mangelen på anerkjenning fra islamske land overfor Israel som egen suveren stat, og bli sett på som en egen, selvstendig, suveren stat. Ikke at de skal lempes på sjøen ved første høve. Legg araberne ned våpnene sine, så blir det fred. Men legg Israel ned våpnene sine, så er Israel snart borte, utrydda. Så enkelt er det. Og denne antisemitismen, denne gule giften,
Den renner djupt. Ikke bare i Midtøsten, men langt utover det området, faktisk opp til våre nærområder her også i Nord-Europa. Det kan måles rent statistisk, undersøkninger. Altså, jeg skal ikke gå så mye inn i Koranen, jeg har lest en del i den, men når han ser profeten Muhammed sine ytringer om jødene etter massakren på den staden som heter Banu Qarashai i år 627, der maktkamp og jødehat gjordes i utslag i avretting av en hel stamme på 800-900 mennesker, der det var på en måte en oppstart. Like fullt så er Muhammed og hans gjerninger, slik det blir framstilt for 1,4 milliarder muslimer, han er og blir rollemodellen. Mønstret på hvordan et menneske skal være. Han skal være til inspirasjon for den verdensomfattende fellesskapet, umman. Og det er vanskelig å hoppe over det. Det er mangt som skaper konflikt, og som kan hisse opp lederskapet i folket, i de arabiske statene. Han kan spørre om, er det muren som er framstilt her hjemme, som er 70 mil lang betongmur, som slett ikke er en betongmur, mer enn noen få prosent, og resten er ordinært gjerde, eller en overvåking med videokamera? Eller er det jøder som slår seg ned på betalt jord, altså betalt av deg selv, jord i bosettinger på bibelsk land, eller på utposter i Judea og Samaria. Det er jo det det heter, Judea og Samaria. Hvis noen prater om Palestina, så må det også prate om Judea og Samaria. Eller er det Likud-partiet som er for kompromissløst? Er det det som skaper motsetning og ufred? Eller er det Israel og jødene som underkuer palestinaraberne i det daglige? Jeg tror ikke det er noe av dette. Jeg tror at hovedproblemet i Midtøsten, det er hverken okkupasjon av arabisk område Vestbrøyda. Det er ikke det. Det er ikke nedkapping av noen olivenlunda her og der. Går an å kompensere. Nei, det fremste problemet er at Israel står i vegen for den islamske ekspansjonismen, for den islamske imperialismen. Det skaper konstant uro. Det er et begrep på arabisk som aldri ser referert i norske aviser, WAQF, Vakf. Og det er altså den forestillingen om at et landområde der muslimene i Allahs navn har sett sine bein en gang i tide, for eksempel i Sør-Spania, Andalusia, Malta, Balkan, så tilhører det Allah til evig framtid. Altså, vi var jo i Sverige en stund, og vi har vært i Sverige en tur med nordmenn på 1600-1700-tallet, så er det egentlig vårt fordi at vi har vært innom der en tur. Og dette er tankegangen på arabisk side, Vakf. Så det er jo helt urimelig tolking, men når det har den forestillingen, så ligger jo selvsagt Israel der som en irritasjonsmoment. De setter jo moderne tanker inn i huvudet på folk i Midtøsten. Det er jo et utstillingsvindu for modernisme og framgang, og for demokrati, for likestilling. Men det tåler ikke de arabiske leirene rundt. Og de får sette inn alt de kan for å fordrive jødene på nytt, ut, vekk, bort, om nødvendig massakrere. Så Israel må være på tå hev. Er det noe land som der folk må være på tå hev fra morgen til kveld? Og ikke minst om natten, så er det i Israel. Så islamske fundamentalister, de vil helst fjerne det moderne, frie livet i Israel.
slik det også vil I Europa og Amerika dersom det en dag slipper til. Ja, som student I sin tid, historiker og senere parlamentariker, så stod det alltid klart for meg hvor slags truksmål det jeg kaller totalitære ideologier representerer mot mennesken. Du kan ta nazismen, kommunismen, fascismen, islamismen, alle sammen grovt undertrykkende av menneske og menneskelig fridom. Og denne jerntriangelen som jeg nevnte inn ved bordet her til enkelt I dag, altså nazisme, kommunisme, islamisme, det de tre har til felles at de alle mot jødene og hater jødene og Israel. Det beinhardt for Israel å stå mot dette hvis de ikke hadde hatt så gode venner I vest som de har. Og totalitær tankegang, den fører alltid til diktatur. Og den kryper innpå oss fra alle kanter, ofte uten at vi ser det når prosessen foregår. Lenin, Stalin, Hitler, Mussolini, Franco, Ceausescu, Mao Zedong, Pol Pot, Kim Il-sung, Khamenei, Assad, Kim Jong-un. De har dette felles alle sammen, at de bruker vold, fysisk vold, for å få folk til å gå I takt med seg selv eller å holde munn. Dette historisk uomtvistelig, men det ofte slik at en prøver å se gjennom fingrene med ting og håper på det beste. Og jeg slutter med ikke å undre over det faktum at trass I at Israel det eneste demokratiet I Midtøsten, så det akkurat det landet som blir mest intenst kritisert og plaget fra omverden, boykottaksjoner, opprop. Jeg held på å dåne noen år siden da jeg oppdaget at den norske kyrkja der jeg medlem, døypt og konfirmert og gift, på beste vis, de og mellomkyrkelige råd står bak og med på det mest utrolige opprop rettet mot Israel. Det var aldeles utrolig. Hele biskopkollegiet, bortimot I hvert fall, og med støtte fra kirkens nødhjelp og KFUM, KFUK. Og ingen av disse vil vedgå, innså at de I røynde støtta åndelige og politiske krefter som vil ødelegge Israel I siste instans. Da kaller det dialog, men det livsfarlig sett fra israelsk side. Og spør du om å få svar på hvorfor disse norske heimlige støttespillere, hvorfor de havna på laget til ikke-demokratiske regime, altså at hvorfor de på den totalitære banehalvdelen, hvis det hadde vært en fotballkamp, hvorfor de på den siden og heier på det laget, så det veldig vanskelig å få svar. Jeg har ikke fått noe fullgodt svar enda. Så jeg merker veldig godt at det en lydhør forsamling, og jeg ser at folk nikker på rett plass. Og det ikke verst. Det som noen ute og helt kosseri og andre type foredrag rundt om, når folk ler på rett plass og ikke sovner, selv om det like etter en større lunsj. Så da det virkelig en kunnig forsamling som det har samlet her. Vi enige I det? Ja, det veldig moro. Det veldig moro. Ja, jeg kan drive på ganske lenge om, jeg tror jeg vil gå inn for en landing her med å se litt grann framover. Jeg kan si veldig mye om islam, det har jeg også skrivet en del om. Jeg har fått lov til å stille ut noen bøker som selv til Telemarkspris her I dag. Godt humør da, vet du. Men
Jeg vil jo gjerne at den debatten som foregår skal være bygd på kunnskap, realiteter, og ikke på fåkunne. Og jeg opplever at veldig mye av Israel- og Midtøsten-debatten her i landet bygger på feiloppfatninger og fåkunne. Det er et godt ord, godt norsk ord. Fåkunne. Det er fåkunne som rår i disse spørsmålene her. Og jeg har spurt journalister om OIC. OIC? Ja, den internasjonale olympiske kommitté? Nei, det er ikke den olympiske kommitté. Jeg sier OIC, Organization of Islamic Cooperation. 57 islamske land som har søkt i sammen og driv en energisk, konstant kampanje, nye framstøt, nye posisjoner i land, organisasjoner, internasjonale organisasjoner, uten at vi ser det. OIC, Organization of Islamic Cooperation. Og jeg har skrevet et eget kapittel i den boken Demokrati og islamisme, der jeg sier at OIC kjører tospann med EU for islamisering av Europa. Det er en dryg påstand, men jeg mener jeg har veldig godt belegg for det jeg skriver der. OIC kjører på med sine samlinger Middelhavet rundt, stort sett, og ja, det har vært hatt møte helt bort i Indonesia også, men de fører sine resolusjoner, ønskemål og sine press inn mot lovgivningen, inn mot nasjonalforsamlingen Europa rundt, og jeg har gitt deg et konkret dømme på noe jeg har lest sakspapirer på, nemlig OIC sitt toppmøte i Mekka i 2005, der det var et handlingsprogram i 20 punkt, hvor de ville ha å oppnå inn i Europa. Og det er altså på nær som to punkt, så er disse 20 handlingsprogrampunkter fullt ut gjennomført i innenrikspolitikken i de fleste land i kontinentet og her i landet. Det kommer som resolusjoner, ønskemål, press inn i forvaltningen, byråkrater som legger frem forslag i departementet og for sine statsråder. Jaha, da må vi vel gjøre et imøtekomme det. Da må vi da imøtekomme det. Kanskje vi får selt litt mer laks andre vegen. Og så på den måten så blir vi gradvis islamisert. Islam blir i praksis pratet opp, kristendommen blir pratet ned. Alt er hipp som happ fremover. Så det har jeg påvist at disse, jeg kan ikke ramse opp alt dette nå, men vi er altså i ferd med å gå baklengs, bli presset baklengs mot veggen. 10, 15, 20 år. Når jeg skrev Amerika-brevet, som jeg nå har på engelsk, The Letter to Lady Liberty, det er spådde og vært skjelt ut for både i Dagbladet, i Klassekampen og NRK i 2007. Det har dessverre, jeg har dessverre fått rett om dette jeg nå snakker om. Bare med den skilen at prosessen har gått mye fortere enn jeg spådde. Det er full galopp for islamisering av Europa. Og det vil vi vel egentlig ikke, men da må noen stå opp og ta til ordet. Jeg fikk i går, jeg bedriver brevskriv med en veldig hyggelig dame i England, som heter, og heter Bell til etternavn, og er født her i landet, Åse Bell. Og hun var medlem i Berøa menighet i sin ungdom før og da, fall i kjærleiken, som det heter, fell in love, og reiste til England og gifte seg. Og så skriver om alt mellom himmel og jord til meg. Og nå hadde president Trump vært på besøk med sin pene kone, og hadde vært på besøk hos, og middag hos dronning Elizabeth. Og så sier hun at he is a character.
character, altså litt, han litt spesiell, ikke akkurat en raring, men han litt spesiell. But I still kind of like him. He has done many good things for Israel, so perhaps God will honor him for that. When he left on the plane, the queen shouted, "Come back soon." So she seems to like him too. Og det klart at når Israel har venner, dette var et tidsskrift som heter Israel My Glory, som tilsendt fra England, det lignet litt på dette Israel Today, som dagen formidlet her i landet. Veldig fint, godt lesestoff. Denne dama er da så opptatt av det samme som de fleste i forsamlingene her, om hvordan vår vestlige, nedarvet, tradisjonelle kultur mistet makt, og vi skal være så overtolerante mot alt mulig annet, at vi omtrent glemmer vår egen kultur. Det skal være helt i orden å karikere kristendommen og drive med all slags spektakel, revynummer og alt der. Det er i orden, men hvis du begynner å si noe som helst mot islam, da er du, eller kritiserer religionen i islam, ikke noe om menneskene, inget galt med menneskene, men religionen og systemet, politiske systemet i islamismen, nei, da er du islamofob, da er du rasist. Så dette her kommer helt skjevt ut hvis ikke flere står opp og hevder de verdiene som vi har innebygd i vår grunnplattform som kommer fra Jerusalem, Roma og Aten og utviklet på egen grunn her siden norrøn tid og frem til i dag. Så det er min vesle enkle appell at vi må støtte det landet som er med på å take kampen for oss. Israel er i frontlinja i forsvar av vestlig sivilisasjon, vestens sivilisasjon og kultur og levevis. Og hvis ikke vi skal støtte det landet som står midt i skottlinja hvor eneste dag, så kan det gå galt med oss selv. Israel er med å take brodden, noe til brodden, til kampen. Og jeg er sikker på, hvis Israel fell, så fell også Europa. Så slik er det, folkens. Tusen takk.